I dagens program tar jeg dere med til Vegard Heggem sitt lakseparadis i Orkla. Jeg kommer til Rennebu i Sør-Trøndelag og skal treffe han Vebjørn Rodal her på Rennebu-Mortenan. Vi har vært på en del turer rundt omkring i Norge tidligere, så nå har jeg bedt om å få se litt av hans hjembygd. Rennebu ei lita, men aktiv bygd i Sør-Trøndelag. Et av de største årlige arrangementene i kommunen er Rennebu-Mortenan, som ei salgsutstilling for huslyd og håndverk. Mortenan trekker utstillere fra hele landet. De siste årene har besøkstallene vært over 20 000, og inkluderer både store og små publikummere. Den tidligere OL-mesteren har mer tid til å være hjemme nå og pleie de største interessene, som er jakt og friluftsliv. Har du noe forhold til Mortenan her, sånn fra du var hjemme? Ja, det var jo tradisjon hvert år. Vi gledde oss nå til Mortenan. Her har de også litt av en... I august i år er det jubileum. Da er det 20. gangen Rennebu-Mortenan arrangeres. Jo, det er bra. Vi må ha tre. Det handler på en sånn måte at den skal få gjetes på. Ja. Med god tru på fiskelykken går vi til innkjøp av tilbehør til et bedre fiskemåltid. Tømmerskog. Ja. En bokse rømme og litt. Mm. Som det konkurransemenneske jeg er, kan jeg ikke si nei når jeg utfordres til stabburslafte konkurranse mot bygdas store sønn. Det går ikke der. Berkåk er kommunesentrum i Rennebu. Vi forflytter oss nedover i dalen til Vegard Heggem sin hjemgård Aunan. Nett på her, nei. Det blir artig å se hvordan Vegard har fått det. Jeg har hørt mye skryt. Ja. Jeg kjenner meg, ja. Prøv å gå. Må funne fram. Her har vi guttene. De er motivert av fesket til meg på land. Etter avsluttet karriere som fotballproff i Liverpool, har han endelig fått tid til å skape sin egen arbeidsplass på hjemgården. Velkommen til Aunan. Hei, hei. Takk for sist. Takk for sist, ja. Velkommen. Takk for det. Vi har kommet inn i konkurranseånden og deler oss i to lag. Han Vebjørn og han Steiner går til Aunhølen, mens han Trond og jeg går litt lenger ned i elva. Nå er det om å gjøre å få flest fisk. Han Trond her er en av de beste fluefiskeinstruktørene i landet, så nå gleder jeg meg til å få skikkelig opplæring. Han får litt å bryne seg på, tror jeg. Ups. Ja, da er jeg klar. Du er klar. Så starter kastet ned inntil maven der. Samme hva mave du har, om du har stor mave, eller om du har vaskebrett, sånn som jeg har. Ok, ja. Så skal det inntil der, så har du en vinkelbøy på armen der. Altså ikke strekk ut, men det starter sånn. Mm. Der starter kastet. Og der avslutter kastet. Okay. Det er viktig at du ser ned på vannflaten der. For du skal kaste akkurat når den lander? Ja, nøyaktig samtidig som at det lander. Der skal du kaste frem. Hvis du ikke ser den sånn, så blir det julaften før vi får til det her. Det ser så enkelt ut. Prøv der, er du. Ja. Der ser du at akkurat i det landet. Ja. Tilbake, hopp, hopp, der. Utmerket, så prøv å gjøre sånn hver gang, så blir det her. Da blir det laks. Bra. Ikke si det. Hvis du får til det her nå, behersker det her sånn noenlunde, så øker du sjansen veldig på at du skal få laks igjen her i kveld. Tilbake, hopp, og... Der med en gang til antydning til at Snorre tar vannflata. Så. Ut, kjempebra kast. Så, åh! Litt lenger ned i elva står han Steiner og instruerer han Vebjørn i overhodekast. Du skal jobbe litt med stoppen. Ja. For at stoppen din, du har så lyst til å kaste langt at du blir der. Ja. Og det skal vi prøve å få bort. Jeg skal ta en sjans, så skal jeg stille meg her. Og hvis du kommer for langt fram, så får jeg en kakke på den. Vi prøver deg på det. Jeg stoler på deg. Har du mange Donald-kuler i løpet av en sesong? Nei, det pleier å gå bra. Ja. Ja, det var langt fram. Der. Ja, hvordan ser det ut der foran? Der, ja. Ja. Yes! Der satt den dritt. Bra. Ja, da er vi i gang. Ja. Og... Kaster du langt nok?
høyt nok og uten komplikasjoner. Ja, brett. Jeg har den. Det ligger mye teknikk og øving i et godt speikast. Men etter noen timer i elva kjenner jeg faktisk at det går fremover og blir litt mindre krøll og plask. Bare kastinga i seg selv gjør denne typen fiske utfordrende. I Aunhølen. Klokka 7 på morgenen. Det ble ganske sent i går, så jeg litt trøtt. Men det er bare å komme i gang, så våkner jeg fort når den tar. Jeg var optimist, men hadde helt ærlig ikke trodd at det skulle bli action så fort. Ja, så den. Ja, hoven har vi. Åh, nei, jeg ser ikke så mest denne, vet du. På en skala fra 0 til 10? Nei, det her er jo 10. Det er 10, ja. Joho! Joho! Woo! Fin liten. Ja, fin liten. Det var første med flue. Da bruker vi en nuss, fisken vår. Sånn, ja. Enten er elva full av laks, eller, som jeg liker å tro, instruksjon har virkelig hjulpet. For jeg får på ny laks med en gang. Har du fått mange, du? Nei, har du fått mange, du? Jeg fikk i juni. Så bare å se, ja. Det er en fin små laks, det. Kom igjen! Ja, kom igjen! Kom igjen da! Det er Bjørn da! Han gjør det han kan for å jevne ut konkurransen. Her. To nå! Ja, det tror jeg var broren det her. Det var sånn passelig... Jeg kjenner på han. Du kjenner på han. Wee! Bra! I første med kysset, det er veldig en kliner i meg. Ja, ikke sant, ja. Før nye bragda må kroppen ha litt føde. Vi får servert middag i potetlagret. Bygget ble brukt som lager i mange år, men etter et omfattende ombyggingsprosjekt i 2003 er det nå et flott kurs- og konferanselokale med bar, restaurant og storkjøkken. Alt lagt til rette for at man skal trives. Etter maten har jeg masse overskuddsenergi, og utfordrer han Vegard i triksing. Vi må kanskje ta en triksekonkurranse. Tør du? 2, 3, 4. Yeah! Får jeg prøve på nytt igjen? Her. Okay, jeg har to da. Forsøk. 5, 6, 7, 8, 9. Det blir han jo aldri å slå. 5, 6, 7, 8. Jeg har aldri trodd at Vegard Heggem skulle slå meg i triksing. Jeg kan ikke gi meg med det, så vi må prøve noe annet. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bra! Fornøyd med det! Nei! Å, Gud! Jeg har sagt det. Det er proffkontrakt neste, vet du. En av de beste fiskeplassene hos han Vegard er Langhølen. For å komme oss dit må vi krysse elva. Smart sak. Ja, det er litt bedre fisk. Det er perfekt fiskevær, og fisken biter omtrent på første kast. Hele tiden. Ikke gi han tid til å kvile seg. Du må møle han, vet du, sånn som du gjorde med motstanderen. Fern, ja. Ja, han er jo. Så sveiver du når du senker sånn, og så pumper du den opp igjen.
Hei, hei. Folk på nå, ja. Så du ikke kunne. Vakkert. Tøft. Det er ikke mye som overgår det her, altså. Å, hva feg. Stikke! Han faktisk tung, babybjørn. Bra, han er. Han får en rugg. Jeg litt besynnerlig, men det her var skikkelig bra. Nei, det er bedre om å ta laksen i. Ja, han er... Han klær deg. Litt større enn din. Nå klarer du at konkurransen var antikvalitisk, ikke vei? Da han Vebjørn vant OL i Atlanta i 1996, hadde han lagt mye av treningsgrunnlaget inn i en tunnel her i hjembygda. Når jeg først er inne i tunnelen, kunne det jo vært morsomt å løpe en 800 meter mot selveste OL-kongen. Jeg visste ikke om han skulle ta meg sånn på ordet. Kan jeg si, jeg angrer litt på at jeg spurte om vi skulle springe her, ja. Hvor mye forstand får jeg? Du får 15 sekunder. 15 sekunder? Det er langt, det er 100 meter det, nesten. Klar, ferdig. Jeg tror jeg har bare ett gir, så strategien må bli jevn fart hele veien. 5, 4, 3, 2, 1. Satan! Det her er drittungt. Å nei, han kommer jo! Det føles akkurat som i drømmene, der man blir jaget av noen eller noe, og ikke kommer av flekken. Å, Gud! Stor i kjeften. Jeg må springe! Det er ikke noen god kombinasjon. Jeg tror heller vi prøver oss på laksefisk hos Vegard. Litt mer behagelig, kanskje. Skal du prøve det på enda mer som ikke du kan? Ja, vi får se! Vi får se! Hans Steiner tilbereder den ene laksen min med varer vi kjøpte på Martnan. Har du vært noe på? Nei, ikke enda. Hvordan står det til egentlig med stammen i elva? Altså, villaksstammen er jo trua, rett og slett. Det går drastisk ned. Mm. Hva man kan gjøre, tenker du, for å... Forskning på gyrofaren. Veldig viktig. Vi vil ha penger til det. Ja. I tillegg så har vi et spennende prosjekt på gang her da, i Trondheimsfjordområdet med å kompensere kilnotfiskere for å la være med det. Det blir mye god mat når man er på øynene. Men vi kan jo ikke bare spise og kose oss. Har du noen gang sett elva og gården din fra lufta? Nei, jeg er en typisk landkrabbe, så det har jeg ikke gjort. Jeg tenkte kanskje i morgen at vi kunne ta oss litt fri fra fiske og så gjøre noe annet. Hvis du er med på utfordring. Så tar jeg utfordring. Det spørs hva det er for noe. Ja, du må si ja eller nei. Da blir det ja. Ja, det er godt. Da skal vi ha det morsomt i morgen. Jeg gleder meg allerede. Jeg kjenner jeg angrer litt. Og det er vondt. Så får du en kommandospring, og så legger vi oss til. Den kommandoen har jeg fått før, så det skal gå bra. Ja. Spring! Ja! Spring! Woo! Er du klar? Ja, da springer du ut! Å nei! Det er kjævlig! Gud! Det er nærmere. Det kjente jeg. Når man svinger med paraglider, oppstår voldsomme G-krefter, og adrenalinet som pumper innvendig da, må bare ut. I mitt tilfelle, ganske ukontrollert. Satan!
Ja. Godt! Innimellom svingene får vi også sett gården til han Vegard. Fra denne vinkelen ser man virkelig hvor stor eiendommen er. Han Vebjørn står klar til å ta imot når han Vegard lander. Jeg nærmer meg også fast grunn under føtten. Fortsatt med en del adrenalin som skal ut. Oh, utrolig. Jeg følte faktisk av og til at jeg sprang, men jeg begynte å bli redd, ikke sant? Så bare gikk beina. Hjelper ikke så mye, men. Det ble litt sånn termikk, hva det? Så det ble, ja, det ble litt action. Ja. Han snur liksom. Ja. Så er det rett i elva og ny laks. En større enn min? Han er ikke det. Men igjen, det er ikke større enn sånn det. Kjente du den plukket godt, Eva? Kjente du det? Hele kroppen. Et en krok, så det er at da må du være litt mer forrektet for krokene. Ned med hovedet. Der, ja. Der, ja. Bløtt på fingeren. Jeg prøver å slappe den. Ja. Så. Fisk er fisk, og artig å få uansett. Men denne er for liten til å beholde. Den skal få vokse litt til. Noen perler. Der. Åh, så fint. Ja. Der kan vi godt ta fest på, altså. For å få litt mer svung på fisken, har han Vebjørn alliert seg med han Knut, som er tvillingbroren til han Trond. De jobber begge fulltid med fluefiskeinstruksjon. Bra! Der! Kjempebra! Okay. Kjempebra! Får vi så? Plasket da den gikk på var kraftig, og han Vebjørn synes også det kjennes ut som noe stort. Bra kast, og fikk den på også. Fin strekk på fortarmen. Pang! Helt vilt. Jævlig. Ikke du er jo helt konge, du. Den er stor. Jeg hørte bare plasket stod der borte, bare gerdoff. Det synes jeg han har toppen. Å, der er han. Ja, han drar han. Nei, det er mye rekord, så du må ikke ta noen sjanser. Nei, nei, nei. Bare press opp her på han. Tar hånden. Det var bra. Jævlig fint. Det er mye større enn sagt siden. Det er en skikkelig flott storlaks på 9 kilo. Mer enn mine tre til sammen. Jævlig fint, vet du. Fabian. Ja, det er bra. Men det er nesten sånn at nå kommer jeg til å si at du vinner av det. Nå har du vært utrolig dyktig. Du kunne jo tatt større pesk, men du konstruerer med antallet. Ja, ikke sant. Ja. Jeg synes størrelsen teller litt. Det var jo antallet det gikk på, da, så du er egentlig du som leder fortsatt. Men sånn, hvis man skal se litt sånn bort på det, så er det ganske bra det du har gjort da. Du tjener første plass. Hanne! Ja? Du kan bare gi deg fisk. Du får ikke noe stø laks enn mel el. Jeg kan ikke gi meg sånn helt uten kamp. Ja, skitt fiske. Hvis du fryser, så er det godt og varmt oppi her, altså. Ok, da. Det er vel egentlig ikke noe skam å tape når jeg fikk to så fine fisk. Og jeg fikk jo uansett flest.